klarer han å stenge døra. Ja, ja, han foran. Han foran. Vestlig kjørt av på Brøllet. Og på Brøllet mest av tyder i til og inn. Det her gjør det ikke det da. Ja. Vestlund. Her er det som sitter. Det går så langt, Thank you.
med. Han er fortsatt i tett. Han kommer ut bakest og får masse trafikk foran seg. Se her, seks stykker. Det her gasses det. Jeg ser det. Tre nå gjør det på da. Oskar Solberg ligger der som en sølvpil bak der. Nå er det jo egentlig Thomas Holmen som er mest sølvpil her nå, innan man søker og vil. Hvis han holder på der nå, så er han få å si i femtalen. Det er rett og slett så fire så over. Jeg tror Oskar Solberg tar det tredje plassen fra Thomas Holmen, men Thomas Holmen er synes han har problemer med styringen. Nå må de i alternativet. Oskar Solberg kommer ut og kommer ut som nummer to ja. I denne semifinalen. Kom igjen, nå er det gasset, Solberg! Gasset, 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 gasset! Det er så spennende! Nå må du hvertfall holde på den posisjonen, Oskar. Det får vi se. Nå er det Vesterhus, og det er det Jørgen. Det er Oskar Oskar, det er Jørgen. Nå er det spennende, Henning Solberg og Thomas Holmen. Han kommer til å ryke ut! Misun Leon, Vasli Greasin, Alexander Vestlund, Nikolaj Greasin, Oskar Solberg. Gi gass! Ja, i finale altså! Det er De Jong mot Sondre Evjen i første startspor! Og så får vi se hvordan det blir! Det blir spennende! Dette blir så spennende.
Alexander Westlund inn på fjerdeplass. Ja, det fantastisk! Femteplass, jeg unnskyld, jeg mener femteplass. Skankepyret som snøt spruter Peter Wallis! Ja, truer han og Ramon! Og vi ser hvem foretaken har gått! Ja, nå må vi få en kjempeapplaus fra... En gang til publikum! 1, 2, 3! I dag det herlig å være Hallingrøl! Ja, det faen sant. Du, fortell litt om dagen i dag! Ja, jeg har vært så nervøs i dag. Jeg har nesten begynt å grine før finalen. Det er nesten så veldig blank i øya nå, så her står hele gjengen og heier på deg. Ja, det er helt fantastisk. Altså, det kult å kjøre på Fuglehaugen, men å vinne her i det rollercrosset og mais, det har vært stort. Ja, det er helt utrolig. Helt utrolig. I kveld blir fest. Ja, vi får se på det. Det ikke noe å lure på engang. Oskar, skal vi klappe litt for Oskar, og så vil han være på pallen? Fra siste mulighet til å kvalle. Siste start for i semifinalen.